takk for det. Og veldig hyggelig og en glede å være her og få anledning til å presentere undersøkelsen. Jeg skjønner jo at det en viss interesse knyttet til resultatene. Det vi jo for så vidt vant med i opinion, men det jo sjeldent at vi har så stor interesse allerede når vi holder på med et spørreskjema, kan jeg si. Så da kan vi bare gå rett på resultatene. Aller først litt kort om selve undersøkelsen. Vi har gjennomført totalt 2605 intervjuer i Nord- og Sør-Trøndelag. Det er et representativt tilfeldighetsutvalg blant innbyggerne, som betyr at alle har lik sannsynlighet for å bli oppringt. Det er da innbyggerne fra og med 15 år som har fått anledning til å delta. Selve intervjuene gjennomførte vi fra 18. til 28. januar. Og vi stilte da totalt 11 spørsmål, og vi skal gå gjennom resultatene på alle spørsmålene nå. Jeg kan også si at med så stort utvalg som 2600, så får vi lave feilmarginer, og her ligger det mellom 0,8 og 1,9% på hovednivået. Og med et så stort utvalg, så har vi også muligheten til å bryte ned resultatene og se hvordan det fordeler seg på grupper sånn som kjønn og alder og geografi. Og aller viktigst her er kanskje at vi har over 1000 intervjuer i Nord-Trøndelag og over 1500 intervjuer i Sør-Trøndelag. Ok, da skal vi gyve løs på resultatene. Aller først så har vi jo spurt folk om de kjenner til forslaget om sammenslåing av fylkene. Ni av ti er kjent med dette forslaget. Det er veldig høyt. Det er mange ting som man kan si er godt kjent og ikke være i nærheten av så høyt tall. Vi ser også en tendens til at det er litt bedre kjent i Nord-Trøndelag enn Sør-Trøndelag, og også at kjennskapen øker med alderen, hvor det er nesten 100% av de over 60 år som har hørt om denne saken. Så et annet spørsmål er jo hvordan interessen er, selv om det er godt kjent. Ser vi at under halvparten av innbyggerne er opptatt av dette i stor grad. Så 6 av 10 er enten sånn forholdsvis nøytrale eller i liten grad opptatt av dette spørsmålet. Også her ser vi at interessen øker i all hovedsak med alder. Og det er også det er lite kjønnsforskjell også på dette, men igjen er det en større interesse for dette i Nord-Trøndelag enn det er i Sør-Trøndelag. Litt under hver tredje Sør-Trøndelag er opptatt av dette, mens over halvparten av innbyggerne i Nord-Trøndelag sier det samme. Vi ser for så vidt også, vi har jo også spurt om holdninger til dette, og vi ser også at de som er opptatt av dette spørsmålet også har en tendens å være mer negativ til en sammenslåing. Og vi ser for så vidt det omvendte på det forrige spørsmålet på kjennskap, at de som er best kjennskap også ofte er positive til en sammenslåing. Vi kan da se på innbyggernes syn på fylkeskommunen i dag. Vi har spurt om hvilke tjenester man mener er viktig, i hvilken grad man er fornøyd eller misfornøyd med dagens fylkeskommune, og også om man i hele tatt synes at det trengs et folkevalgt regionalt nivå mellom fylke og stat. Så aller først altså, har vi stilt spørsmålet, hvor viktig eller uviktig er følgende fylkeskommunale oppgaver og tjenesteområder for deg? Her er det opplæring, tannhelse, samferdsel, kultur,
næringsutvikling og regional utvikling. Suverent på topp her så ser vi at vi har samferdsel, sånn som veier, kollektivt og så videre. Og mer enn 9 av 10 mener at dette er viktig. Mange kunne kanskje tro at menn er mer opptatt av dette, men det er det ikke. Dette er helt likt mellom kjønn og eventuelt symbolsk mer viktig for kvinner enn for menn. Vi ser også at det er likelig fordelt i Nord-Trøndelag og Sør-Trøndelag som vektlegger dette. Vi ser heller ikke noe forskjell på alder, beklager. Det er uansett 9 av 10 som mener dette. Tannhelse er litt viktigere kanskje for en del i Nord-Trøndelag enn Sør-Trøndelag. Og også når det gjelder næringsutvikling her på tredjeplass, så ser vi også en tendens at det er litt viktigere i Nord-Trøndelag enn Sør-Trøndelag. Og når vi ser på det som ligger helt på bunnen her, da, kultur, så ser vi også at det er like viktig i nord og sør, men her ser vi en veldig klar kjønnsforskjell, hvor dette er mye viktigere for kvinner enn for menn. Og hele 73% av kvinner mener at dette er viktig, mot 56% blant menn, så da uansett en overvekt blant begge kjønn. Så det er spørsmålet om man er fornøyd eller misfornøyd med fylkeskommunen sin. Jeg vet ikke hva dere tror, men folk er helt klart fornøyd med fylkeskommunen i dag. 60% sier at de er fornøyd. 33% sier verken eller er nøytrale, mens kun 5% er i dag misfornøyd. Ser vel også her en liten forskjell på fylkene, hvor det er 10% flere i Nord-Trøndelag enn i Sør-Trøndelag som sier at de er fornøyd med fylkeskommunen i dag. Kvinner er for så vidt også litt mer fornøyd med menn, men det er en veldig liten forskjell der. Vi ser også at flertallet, uansett aldersgruppe, sier flertallet at de er fornøyd. Selv om kanskje de aller yngste og de aller eldste sier det i aller størst grad. Så er jo spørsmålet da om man trenger i det hele tatt fylkeskommunen. Vi har i hvert fall stilt spørsmålet om man er for eller mot at vi fortsatt skal ha et folkevalgt regionalt styringsnivå mellom kommune og stat. Der er også svaret ganske klart. Vi ser at 7 av 10 er for å opprettholde eller fortsatt ha et styringsnivå mellom kommune og stat. Her ser vi også en liten fylkesforskjell, hvor nordtrønderne sier dette 10 prosentpoeng mer enn hva sørtrønderne gjør. Vi ser vel også at det er like mange kvinner som menn da, som er for dette. Samtidig er det en større andel menn som er imot. Dobbelt så mange menn, 2 av 10 er imot, mot 1 av 10 kvinner som sier at de er imot dette. Og det er ikke noe større, som dere ser, aldersforskjeller her. Uansett så er det rundt 7 av 10 som mener at vi fortsatt skal ha dette nivået. Så da har vi sett at okay, folk er stort sett fornøyde og mener også at man skal opprettholde et nivå mellom fylke og stat. Da blir jo spørsmålet hva innbyggerne tror eventuelt blir bedre eller dårligere dersom det blir en fylkessammenslåing.
Og da har vi sett stilt spørsmålet som følger om du tror følgende områder blir bedre eller dårligere. Trøndelags evne til å kjempe for sine interesser, samfunnsmessig utvikling av Trøndelag, næringsutviklingen i Trøndelag, de fylkeskommunale tjenestene og muligheten for å påvirke politiske beslutninger, altså demokratisk påvirkning. I all hovedsak, kan man si, så tror man at det blir bedre. På de fire, øverste fire av de fem områdene her, så er det flere som tror at det blir bedre enn som tror at det blir dårligere. Ser også at det er ganske stort område her i beige, det er kanskje litt utydelige farver, men det er i hvert fall en stor andel der som sier verken eller, eller som er nøytrale, som ikke tror at det blir verken bedre eller dårligere ved en eventuell sammenslåing. Det flest peker på at man tror blir bedre er næringsutviklingen i Trøndelag. Her er det over halvparten, altså 52%, som tror at dette vil bli bedre ved en sammenslåing. Og også når det gjelder Trøndelags evne til å kjempe for sine interesser og samfunnsmessig utvikling av Trøndelag, så er det en overvekt av innbyggerne som tror at dette blir bedre. Hvis vi derimot ser på den nederste området, så endrer jo bildet seg fullstendig, for her er det snarere tvert imot tre ganger så mange som mener at dette blir dårligere enn som mener at det blir bedre. Her kan vi også se på hvordan dette fordeler seg på fylkesnivå. Bildet er jo for så vidt ganske samstemt mellom Nord-Trøndelag og Sør-Trøndelag på disse områdene. Innbyggerne i begge fylkene rangerer disse områdene i all hovedsak likt. Eneste unntak er den siste påstanden om demokratisk påvirkning, hvor nord-trønderne i bitteliten grad tror i større grad at det blir bedre enn det sør-trønderne sier. Men nordtrønderne sier også i større grad at det blir dårligere. Som andre ord så tror sørtrønderne i størst grad at det blir hverken bedre eller dårligere. Og den saken her kan jo selvfølgelig også handle om følelser og identitet. Så vi har også stilt spørsmål om det. Vi har da stilt spørsmålet i hvilken grad føler du at Nord- og Sør-Trøndelag har et naturlig fellesskap knyttet til følgende språk, idrett, kultur, identitet og væremåte og næringsliv eller felles næringsinteresser. På alle disse områdene, kan man si, så føler Nord- og Sør-Trøndere stor grad av naturlig fellesskap. Dette gjelder i aller størst grad, kanskje ikke så overraskende, språk eller dialekt. Hvor da tre av fire mener at det i svært stor grad er et naturlig fellesskap her. Det er for seg også Sør-Trøndelag, som så vidt mener det i større grad enn Nord-Trøndelag. Og på samtlige av disse områdene så ser vi at det er omtrent en av ti som mener at det er liten grad av naturlig fellesskap. Det som kommer nederst av alle disse områdene er jo næringsliv eller felles næringsinteresser.
Men også her så det jo da en overvekt, eller 54%, som mener at det i stor grad et naturlig fellesskap. Og dette ser vi også, man mener i større grad med alder, og det også flere menn enn kvinner som mener dette. Vi kan også se dette fordelt på fylkene, og igjen så ser vi at sørtrønderne og nordtrønderne forholdsvis samstemte her. De rangerer områdene likt, og så jeg forstår vidt at sørtrønderne har en liten tendens til å si, til å mene i større grad at man har et naturlig fellesskap her enn det sørtrønderne sier, men men nordtrønderne også enige, og det ja, i helt tatt stor enighet her. Nå skal vi se om nordtrøndere og eller om innbyggerne i Nord-Trøndelag og Sør-Trøndelag positive eller negative til planer for et nytt sammenslått Trøndelagsfylke. Her har vi tatt utgangspunkt i intensjonsavtalen og stilt spørsmålet om man positiv eller negativ til følgende at navnet blir Trøndelag, at fylkesordfører plasseres i Trondheim, at administrasjonssenter med rådmann plasseres i Steinkjer, og om at fylkesordfører og rådmann plasseres ulike geografiske steder i Trøndelag. Aller først, navnet blir Trøndelag. Ja, 8 av 10 positive til forslaget om at navnet blir Trøndelag. Kun 5% negative, 13% sier verken eller. Vi ser omtrent ingen forskjell mellom Nord-Trøndelag og Sør-Trøndelag her. 8 av 10 positive til det navnet. Så den saken på en måte grei for de fleste, kan man si. Det gjelder også uansett kjønn og så videre, alder. Men hva da med plasseringen av fylkesordfører i Trondheim? Her ser vi også at det totalt sett flere som positive enn negative til å plassere fylkesordføreren i Trondheim. 26% sier verken eller, men 16% negative. Her derimot så ser vi jo en kraftig forskjell på fylkene. Men 67% i Sør-Trøndelag positive til fylkesordfører i Trondheim, så det da, og kun 5% negative, så det derimot da 30% i Nord-Trøndelag som positive, mot 47% som negative. Så med andre ord, et flertall i Sør-Trøndelag positive til dette, et flertall i Nord-Trøndelag negative til dette. Det omtrent en fjerdedel i begge fylker som sier verken eller på dette. Så hva da med å plassere administrasjonssenter og fylkesrådmann i Steinkjer? Du ser så totalt for begge fylkene, så det for så vidt ødeliten overvekt som positive, men like mange sier verken eller, og litt færre sier da at man negativ til dette. Men ikke så overraskende da, så har vi igjen en klar forskjell mellom innbyggerne i Nord-Trøndelag og Sør-Trøndelag, hvor det da en svak overvekt av innbyggerne i Sør-Trøndelag som negative til å ha fylkesrådmann i Steinkjer, mens det derimot tydelig en positiv overvekt i Nord-Trøndelag for dette. Så siste spørsmål jo da om man
hvordan man, om man er positiv eller negativ til da planen om eller til det å plassere fylkesordfører rådmann på ulike steder i Trøndelag. Jeg ser vi at man fordeler seg tre ganske like grupper mellom å være positiv, neutral og negativ. Men en liten overvekt på negativ til å splitte disse funksjonene. Her ser vi også en tendens til at Sør-Trøndelag legger seg litt mer på den negative siden, hvor det litt flere som negative enn positive i Sør-Trøndelag til en slik oppdeling av funksjoner, mens det da i Nord-Trøndelag er litt omvendt, hvor det litt flere som positive enn negative til dette. Vi har også sett på Trondheims rolle og om Trondheim er et naturlig felles sentrum i Trøndelag. Og her er de aller fleste enige. 84% av innbyggerne i Nord- og Sør-Trøndelag er enige at Trondheim er et naturlig felles sentrum i Trøndelag. 6% er nøytrale, mens 9% er uenige i dette. Og både Nord- og Sør-Trøndelag er forholdsvis samstemte i at Trondheim er et naturlig felles sentrum. Men vi ser også forskjeller hvor det er hele 91% i Sør-Trøndelag som er enige i dette, mot da 68% i Nord-Trøndelag som er enige i dette. Og dette også en ganske entydig tilbakemelding om man ser fordelt på kjønn og alder og så videre. Stort sett så er minst 4 av 5 enige i dette. Vi har da også sett på om man mener at man blir berørt som privatperson. Ved en eventuell sammenslåing. En av fire av befolkningen totalt mener at de i stor grad vil bli berørt som privatperson ved en eventuell sammenslåing. 32% sier hverken eller, mens da 42% sier at de i liten grad vil bli berørt som privatperson. Kvinner opplever i noe større grad enn menn at de vil bli berørt som privatperson. Hvor det da er 28% av kvinnene mot 21% av mennene som oppgir i at man i stor grad blir berørt. Så menn sier altså i minst grad at de vil bli berørt. Jeg ser også på alder at det er de eldste og yngste som synes at de i minst grad vil bli berørt av dette. Som privatpersoner. Så vi ser på fylkesnivå, så ser vi at det i Nord-Trøndelag er omtrent like mange som sier at man i stor grad vil bli påvirket som privatperson, som det er som sier at de i liten grad vil bli påvirket som privatperson. I Sør-Trøndelag så ser vi derimot at det er dobbelt så mange som mener at de i liten grad vil bli påvirket som privatperson, enn det er som vil bli påvirket i stor grad. Da tror jeg vi har kommet til det siste spørsmålet, som jeg vil også tro at det er kanskje aller mest interesse for. Og da har vi jo stilt spørsmålet til innbyggerne i Nord- og Sør-Trøndelag. Totalt sett, hvor positiv eller negativ er du til at Nord-Trøndelag og Sør-Trøndelag slår seg sammen til ett fylke? Så nå er det siste sjanse til å
tippe før fasit kommer. Nei, sorry. Langt ifra. Et flertall på 54% av innbyggerne er positive. 22% er nøytrale, eller sier hverken positiv eller negativ, mens 24% er negative, altså 1 av 4. Aldersmessig så ser vi at det er de over 40 år som er mest positive, eller mer positive enn de yngre, men uansett alder så er det et flertall som er positive framfor negative, med unntak for de under 30 år, men der er det også en overvekt på å være positiv framfor negativ. Her er da forskjellen mellom Nord-Trøndelag og Sør-Trøndelag. Både i Nord-Trøndelag og i Sør-Trøndelag så er det flere som er positive enn som er negative. Vi ser også at det i Sør-Trøndelag er flere som er positive, og at det er klart flere som er negative i Nord-Trøndelag enn i Sør-Trøndelag. Vi ser også på at både menn og kvinner mener at flere sier at de er positive enn negative, men hvor menn er da mer positive enn kvinner. Så med andre ord, uansett hvilken gruppe vi ser på her, om vi ser da på kjønn eller fylkestilhørighet eller alder, så er det uten unntak flere som oppgir at de er positive enn negative til at Nord-Trøndelag og Sør-Trøndelag slår seg sammen til et fylke. Det var det.